Det aller viktigste for meg er jo å klare å skille meg ut. Det MediaBooster først og fremst har hjulpet meg med, det er jo en optimal landingsside. At jeg virkelig får fram historien min, hva jeg tilbyr og får optimalisert det. Det var veldig god kommunikasjon, og det her kan sammenlignes litt med å pusse opp hjemme hvis du bruker et firma. Du vil være med å ta masse delvalg, alt fra hvilke håndtak du skal ha på kjøkkenskapet, til hvilke lister og hvilke farger det skal være i gangen. Og sånn opplevde jeg det med både hjemmeside, logo, grafisk design og egentlig den pakka det ble totalt da. Jeg ville jo definitivt anbefalt MediaBooster videre, og først og fremst så handler det om at de fikk meg til å forstå at jeg er nødt for å bruke penger for å kunne hente penger tilbake. For meg ble jo det veldig raskt hentet tilbake når jeg fikk pakka inn meg og det produktet jeg vil være på en god måte.